Jeg er Dennis. Og jeg er Henrik. Og vi skal starte en Minecraft-episode som heter Dennis og Henrik spiller Minecraft. Episode 1. Get ready for it, bitchy. Ja, vi må starte game da. Create new world. Ok, hva er det mappen skal hette? Hennis? Nei, faen. Ok. Henrik og Hitler. Ja, vi kan da bruke det, Dennis. Ja. Ok, da. Let's go. Seed. Vi tar ikke noe på seed. Survival. Ja, vi tar på easy, siden vi er sugere. Kanskje litt episode 40 eller noe, så kanskje vi bruker litt vanskeligere. Kanskje det, ja. Skal vi begynne med bonus chest, eller? Ja. Ok. Most privileges. Ja. Ja, ja, starter vi da. Let's go! Installation server. Come on. Ja, jeg må si at vi er godt i gang. Har begynt å lage verden allerede, ja. Det tar jo ikke lang tid, eller da? Nei, det tar bare noen 50 år. 60. Ja, 60. Ok, preparing chunks. Er den ferdig nå, da? Ikke faen. Oh, hell no. Nå? Gi. Trykk på... Start, Dennis. There you go. And we do me. It's good me. Og her er bonus-tressen. Hva er det da? Jeg bare tar de torsa her. Ok, ikke til alt jeg skal... Jeg tar med. Ok. Jeg bare tar alt det her. Så ødelegger vi tressen. Sånn. Ok. Ok, hvor skal du bygge hus? Jeg vet ikke, men... Jeg har bare tatt saver. Jeg tar sav. Ok. Etter jeg har drept en saven her nå, så har vi rå. Da kan vi lage den. Ja. Ok, nå kan jeg lage en seng. Jeg skal bare lage... Det er så litt. Kål der, kål der. Ok. Lag pickaxe. Vil du også ha en pickaxe? Bare... Manner du den der... Det kule som ligger der? Ja. Det er der, men... Det går fint.
er dette vår første gameplay. Ja, fy faen. Du skjønner at vi kraller litt fra at dette er første gang. Vi vet bare hva Tina heter som kommer. Vi sier liksom ikke diamant og sånn. Vi kommer nok til å si materialet som er finsk. Ja. Rød er bra, det kan vi godt si på oss. Lagd av silkebrød. Nå har det seg sånn at vi har videoer 10 minutter hver gang vi lager video. Så vi kommer til å stoppe 10 minutter og lage en ny episode. Ja. Ja, her var det jo mye coal. Det kan man si, jeg har gjerne mye her også. Også hvis det har det seg sånn at dere ikke liker å høre på banning, så kan jo dere egentlig bare quitte denne videoen med en gang. Ja, for det må dere bli vant til. Finne i vårt nye telt og hus. Nei, egentlig ikke. Men jeg fant jo sau. Det er jo like greit det som finner i hus. Så skal jeg bare enda mer kål. Treffe de kjellene her sånn at jeg får litt
er mi. Creeper! Yo, creep. Yo, creep. Yo, creep. Yo, creep. Don't mess with me, dog. No, you ain't. Det er det som skjer når du får mens. Alle jenter som ser på gameplay, som dere helt sikkert kommer til å gjøre. Husk, mens det er en vanskelig. Ja, det er det. Men husk, vi har prøvd. De breste tamponger funker, for faen. Det funker alt. Ja, men sorry, vi må stikke nå. Så vi kommer tilbake til episode 2. Det var gameplay med meg og Dennis. Ja, Dennis og Henrik, gameplay runde 1 er ferdig i dag. Ha det bra.